Vi har vært på tur i dag. Først så var vi på Nortura og så på verdiskapningen og alt som skjer der. Fantastisk bedrift som foredler bondens produkter. Og så har vi vært i Aremark og sett på, eller vi har møtt grasprodusenter som på en måte litt fortvilet over det som har skjedd, at man fjernet eller mistet AK-tilskuddet på gras. De synes at det har vært urettferdig, lite forutsigbart, og de er veldig forundret over at det har kunnet skje. Hva tenker du om det? Fordi at det er jo sånn at KrF, dere har på en måte, sammen med Venstre, så har dere vært garantisten for den politikken som har vært ført nå. Ja, jeg skjønner at bøndene i Aremark, som du sa når vi var der, er forbanna. Og det skjønner jeg, og synes jeg de skal få lov til å være. Skal få lov til å være det på de tre partiene som har gjort at bøndene i Østfold mister arealtilskuddet. Det er FRP, det er Høyre, det er Venstre, som fører en politikk som gjør at vårt fylke taper mye penger. Og klart, du merker det på bunnlinja når du får 65 000 i minus over natta. Det henger ikke sammen. Vi har lovt forutsigbarhet. Vi tror at Østfold skal være et grasfylke og kornfylke. Det er ikke noen motsetning mellom det. Og derfor har jeg vært tydelig på at den politikken som landbruksministeren fører, den politikken som FRP, Venstre og Høyre fører her, den er dypt uenig. Og jeg har sagt at jeg håper at bondelaget står opp til neste år og får endret på dette. Det kan jeg love deg at det kommer vi til å gjøre. Da er det full støtte fra KrF. Ja, det er godt. Så da vil dere gjøre det dere kan for at vi skal få tilbakeført det og få det tilbake slik det var. Zone 1 skal også ha arealtilskudd. Ja, det er bra. I forhold til verdiskapningen og det målet vi har som ligger i landbruksmeldingen som ble vedtatt den 25. april. Du har jobbet mye med den. Og til slutt så ble jo den veldig god. Den er et godt verktøy som forteller hvilken matproduksjon vi skal ha i Norge i fremtiden. Hva tenker du om hvilke muligheter har vi i Østfold for å utvikle det og ta del av den veksten? For det første så er det veldig hyggelig å høre at du sier at det er en god innstilling, at den ble veldig god, for det mener jeg også. Og det å få støtte på det er viktig. Vi sier jo at det skal være et produksjonsmål som er etterspurt fra oss forbrukere. Mm. Og Østfold er jo, vi har alle de tre tingene som vi trenger å øke. Mm. Vi har fantastiske kornareal, og vi trenger mer korn og mat. Mm. Vi har fantastiske areal til å ha storfeproduksjon. Altså vi taper over 1 milliard i året i verdiskapning, fordi vi importerer. Mm. Vi kan ta en del av den kaka. Og så er vi jo gode på grønnsaker, ja, frukt og grønt, og det sier vi er den tredje delen innenfor produksjonsøkning som vi trenger. Mm. Det skal vi, men jeg kan jo ikke tro at du som bonde vil gjøre og være med på dette hvis ikke du får økt inntekt. De er liksom alfa og omega, og da at du får de kroner og øre og ikke prosent, ja, det har Kristelig Folkeparti stått for, og det lover vi. Og så tror jeg det er viktig for rekruttering. Mm. Altså hvis du, i dag har vi møtt et ungt, ja, unge bønder i Aremark, kan jeg ha lov å si det, fremadlente og vil noe. De trodde jo ikke at det var de som skulle bli rammet når de har sagt at de vil satse. De har tatt opp store lån, de har bygd driftsbygninger, Innovasjon Norge på laget, og så får de en beskjed som ikke er hyggelig. Mm. Men KrF, vi skal stå på lag med bonden, selv om vi har en flue over oss. Ja, kjempebra.